Det regner. Ja, jeg får ikke gjort noe med det. Dette er modet Minecraft, og jeg har ikke noen måte å stanse regn på. Hei, velkommen tilbake til Energiindustrier. I forrige episode så satte jeg opp en fluid grid og begynte å samle inn lava og vann. Nå er jeg veldig spent på hvordan det har gått. Jeg har vært bortreist. Det er modet Minecraft. Jeg kan gjøre én ting. Jeg kan sove. Takk og lov. Hvor var jeg? Jo, jeg er veldig spent. Jeg har vært bortreist, for det har vært påske og sånn. Hva står det her egentlig? 140.071 bøtter med lava. Jeg tror den har sluttet å gå oppover. Vann, det samles. Det kommer til å fortsette å samle inn uendelig. For jeg har den vasken der sånn. Så det her ser ut til å funke. 134 millioner millibuckets. Ok. Er det det betyr? Telte jeg feil der oppe? 140 millioner millibuckets? Ja, for det, okay, ja, for det er millibuckets, og det er 1000 millibuckets, så 140 000. Jep. 140 000 lava, altså. Jeg vet ikke om... Holder det? Er det nok? Nå er jeg spent på hvordan det ser ut. Jeg har den med meg, ja. Ok. Egentlig så burde jeg plukke opp de her og ta de med og putte de her borte ved lavasjøen. Det tror jeg hadde vært litt mer effektivt. Nå skal vi se hvordan det ser ut der hvor den store lavasjøen var. Ok. Jeg er rett og slett spent. Har jeg tømt hele lavasjøen? 140 000 bøtter med lava? Nei, jeg har ikke tømt den. Oh, wow. Men jeg har tømt et ganske stort område. Oi, oi, oi. Hei. Ikke ødelegg mora mi, er du snill. Oi. Sånn, ja. Nei, jeg kunne... Ja. Hadde jeg drept deg over her, så hadde jeg fått den gass-tieren. Så, ok, vi... kutt ut da. Der er det. Au. Så, denne gangen får jeg. Hva var det jeg skulle si? Jo, det ser ut til at denne pumpa, den erstatter alt med stein. Og det er jo nyttig. Så da kan jeg jo for moro skyld flytte hele greia. Jeg kan det. Ingenting er med for det. Ingen som nekter meg det. I tilfellet jeg har lyst på enda mer lava, liksom. Har jeg vært smart nok til å ta med meg den Angel-blokken, det har jeg ikke. Ok. Ja, jeg tar og setter opp igjen... What? Enderman? Åja, stemmer, de spawner kanskje her de nå. Jeg tar og setter opp igjen lava-pumpa, og så kommer jeg tilbake. Og da var jeg hjemme igjen. Jeg fant litt mer av... skal vi se, hva heter det? Dimensional Shard Ore. Som kan brukes i RF Tools til forskjellige ting. Hva bruker vi det til? Det brukes til... det kan craftes. What? Ok, det var jeg ikke klar over. Det eneste jeg mangler for å crafte det er Prismarine Shards. Ok. Hva brukes det til? Jo, det brukes til Infused Diamond. Hva brukes det til? Advanced Power Cell. Ok. Machine Infuser, som kan brukes til å gjøre ting mer effektivt, og noen sånne Shape Card spesielle greier. Jeg har vel brukt noen av de her fra før av. Shield Projector Tier 3, ok. Avsporing. Jeg fant også, det var det jeg egentlig skulle snakke om. Draconium. Jeg er oppe i 417 Draconium Dust, så jeg bør etter hvert begynne å ta en titt på Draconic Evolution. For å kommer skikkelig i gang, så trenger jeg mer. Men det er en del kule ting i Draconic Evolution som man kan lage. Så jeg kan jo starte da med å lage tableten.
som er sånn, dette er hvordan du kommer i gang, og da legger det litt. Draconic Evolution, skal vi se. Hva er det vi kan finne på å lage her da, bare sånn for å komme i gang? Vi kan se på, ikke Course, Mods, Draconic, det er noe sånne her, Power, Energy Storage Core, ligger under der? Nei. Jeg har lyst på en sånn lagringsgreie, og forresten en annen ting, Rain Sensor, Celestial Manipulator. Hvor mye koster en sånn egentlig? Ja, et drageegg, ja. Apropos begynnelsen av episoden, med den her kan jeg styre været. Men jeg har ikke et drageegg enda. Finnes en oppskrift på drageegg? Det ser ikke sånn ut. Ok. Ja. Jeg har lyst på, hvor er det det er egentlig? Det finnes et sånn batteri, men vi kan jo se på det her. Jeg finner antageligvis hvis jeg ser etter her. Der ja. Flux Capacitor. Den tror jeg faktisk at jeg skal klare å få til. For da, den krever bare block of redstone, ok, ja. Draconic Core. Alt det der greiene der. Vi skal ta og lære systemet vårt og begynne å lage Draconic Evolution ting, tror jeg. Da trenger vi å gå på andre siden. Og så skal vi ha, for det første, en, ikke en sånn, men en sånn. Den er sånn, og så skulle vi ha en Draconic Vibrant Energy Core, er det ikke det? Ja. Sånn, og i tillegg så må vi lære systemet hvordan de lager Draconium Ingot. Det brukes den der til. Ok, jeg tror vi er nesten i gang allerede. Dette her er den som smelter, er det ikke det? Ja, det ser sånn ut. Du skal inn der. Du er full. Oi, trenger snart en ny etasje med sånne crafters. Og så, hva var det jeg holdt på med? Jeg skulle ha en flux capacitor. Jeg kan jo, nei, den trenger jeg ikke å legge inn i autocraftinga. Vi skal ha deg, så vi trenger, vi trenger Vivern Core. Glem det, jeg skal ikke ha en flux capacitor. For jeg har ikke Nether Star. Før vi får gjort det, så må jeg til beseire Wither-punktet. Men en annen ting jeg kan lage som ligger inne her. Ikke, jeg skal ikke lage den akkurat nå, men jeg kommer til å trenge den etter hvert. Det er, Hvor er du? Jeg ser på høyre siden her nå. Mob Grinder, den var helt øverst opp til venstre her. Mob Grinder. Den kommer vi til å ha bruk for etter hvert. Det er bare en Draconium Ingot og to diamantsverd, en Furnace og Draconic Core, som vi jo faktisk har lært systemet akkurat nå. Med den kan jeg drepe Wither. Det blir innmari fint. Men vi skal ikke gjøre det nå. Er det noe her jeg egentlig trenger da? Vi kan lage en Item Dislocator. Det kan vi gjøre. Det er mer eller mindre en magnet. Item Dislocator, ja. Ja. Den drar ting inn i inventory. Så vi trenger Eye of Ender, det er ikke noe problem. Og så trenger vi, resten av noe tror jeg har. Der ja, Dislocator. Det her er forresten en annen variant av Advanced Charge Porter. Så kan det hende at jeg bytter ut den der med en sånn etter hvert. Men igjen, Advanced Dislocator, da må vi inn i sånne her crafter-ting og sånn, og det har vi ikke begynt med da. Ok, så vi har den, og vi skulle ha den der. Vi trenger to Draconium Ingot. Så da bestiller vi to sånne. Dum-drum. Der ja, fort gjort. Item Dislocator. Sånn, shift-høyreklikk, så aktiveres den. Så skal vi se, hvis jeg kaster ting på bakken da, så hopper det inn i inventoryet mitt igjen. Og vi lager en liten plingelyd, det var jeg ikke klar over. Fungerer du gjennom dører for eksempel? Skal vi se, kast. Ja.
søtt. Jeg tror også at den kan puttes inn. Kan ikke det? Kan jeg bruke deg i bubbles-greia? Det var shield. Nei. Ok, så den må også være i inventory. Jeg er ikke sikker på om den er supernyttig likevel. Hva annet kan vi finne på i dag? Jeg har ikke lyst til å starte med noen av de punktene her sånn. Driver hus og lagerbygning og sånne ting, så jeg driver og finner på ting. Hva annet kan vi gjøre i dag? Ja. Vi har disse her, ikke sant? En annen ting som jeg tror kan representeres i form av liquids og dukke opp her sånn. Skal vi se, forresten, går du nå? Nei, for jeg glemte å... det må jeg fikse. Hjemmebasen til Nether. Jeg glemte å chunkloade den nye pumpeplasseringen. Det var litt dumt. Skal vi se, den er vel rett under her, er den ikke det? Her er den. Så hvis vi stikker bort hit. Faktisk, så jeg klarte å tømme mesteparten av lavasjøen. Jeg fant ikke noe like stort område i nærheten, så skal vi se, sånn, skal vi se, høyre klikke, og ok, nøyaktig hvilken chunk er du i, for jeg klarte å plassere deg akkurat på en sånn boundary. Sånn, du ser ut til å være, det her, jeg ser jo ikke hvilken chunk den her er i. Sånn, så hvis jeg står her, det var litt irriterende. Jeg tror jeg er i den chunken der. Ærlig talt. Det her kan bli litt plagsomt. Det blir faktisk veldig plagsomt. Vi tar bare chunkloader 4 stykker rundt her, og så gjør vi oss ferdig med saken. Det tror jeg like greit. Sånn, og så, vent da. Hvordan var dette her igjen? Der, shift-click. Chunkloader. Sånn, problem løst. Tilbake til basen. Nå skal du fortsatt drive og pumpe inn lava, ikke sant? Ser ut som om det kommer lava inn nå, ja. Ok. Så du skal ikke dit, du skal dit. Der fikk vi noe i den her nå. Ja, det gjorde vi. Sånn. Draconic-tingen, den kan vi legge vekk. Og den der var ikke så nyttig som jeg trodde. Vi tar og legger den vekk også. Trodde jeg kunne putte den i en sånn slott, men det kunne jeg ikke. Der, og der. Hvor var vi? Jo, XP kan representeres som liquids her, sånn tror jeg. Så hvis jeg lager en external storage, sånn, og så putter vi deg under der, sånn. Hvordan blir det? External storage. Typisk. Der var du, ja. Kan vi plassere deg et annet sted? Har jeg et verktøy som gjør det der lettere? Tror, ut fra lyden så tror jeg det er en hammer. Nei, hammer sier jeg øks. Ja. Sånn. Egentlig så trenger jeg ikke mer vann, men vi gjør sånn likevel. Du skal ikke være der, men der. Sånn. Fortsetter du da? Eller slutter du nå å funke? Den fortsatte å funke. Ok. Push. Og pull. Sånn. Hvor var vi? Jo. Dei. Og så var det ledning. Cable.
Trenger ikke veldig mye. Sånn for eksempel. Så, ups. Der. Hvis vi setter deg til fluids. Yes. Ikke at jeg egentlig har noen måte å behandle det her på, tror jeg. Der. 1909 bøtter med liquid XP. Jo, jeg kan plukke ut bøtter med XP. Ok, ja, det var ganske silly. Men nå har jeg plutselig en stygg kant der sånn. Hva kan jeg gjøre med det? Fint lite. Jeg liker ikke hvordan det her ble. Jeg tror ikke jeg kan løse det med covers heller, fordi da blir det den kanten der sånn. Hva hvis vi putter deg bak her i stedet? Det kan vi heller ikke. Glem det. Nei, vi bruker et cover, og så ser vi hvordan det blir. Hvorfor ikke? Vi tar og bruker en sånn, og så... Ups. Sånn. Ikke optimalt, men det ble da i hvert fall noe. Sånn, det ser ikke ut som en svever i løse lufta i hvert fall. Ok, jeg har fortsatt mer igjen episoden å slå ihjel. Hva har vi ellers gående? Ja, jeg vet om en annen ting. Den treefarmen min, den har ikke stått og gått på en stund. Vi kan slå den på. Og så ser vi her at da begynner den å plante litt og sånne ting. Hvis jeg høyreklikker her sånn. Har jeg ødelagt det? Treefarm. Åja, jeg slo av mobfarmen. Jeg skal slå på treefarmen. Sånn. Da står du der på. Men det begynner å gå tom for fertilizer. Endelig. Jeg hadde kraftet masse fertilizer. Og så begynte det å gå tomt. Og da kan jeg endelig benytte meg av et triks her sånn. Jeg har en eksporter her som sier ut med fertilizer. Og den eksporterer også dirt og importerer alt som kommer ut. Det skjer i den interfacet der. Men når den er tom for fertilizer, så trenger jeg å lære systemet hvordan den skal lage fertilizer. Ikke der, men der. Fertilizer, den greia der. Oppskriften er enkel, det er sand appetite. Sand appetite har jeg i enorme mengder. Sånn, så da vet vi i hvert fall systemet hvordan det skal lage fertilizer. Så hvis jeg søker på fertilizer nå, så ligger en oppskrift. Men, vi er ikke helt i mål. Jeg trenger en crafting upgrade. Nå lager vi en sånn. For den kan jeg putte i interfacet. Hva er oppskriften på den egentlig? Crafting table og noen greier. Ja, den skal i solder, ja. Crafting upgrade. Hvis vi putter den inn i interfacet, så vet den at den kan bestille seg ny... Ups, nei. Shift-klikk funket dårlig. Den kan bestille seg ny fertilizer hvis det er tomt. Da kan det craftes automatisk. Crafting upgrade. En gang til. Nå putter vi den inn med vilje. Sånn. Der, da begynte den å eksportere fertilizer. Til det er fullt her sånn. Og så slutter den. Nydelig. Det eneste som begrenser meg nå, det er tilgangen på... appetite, egentlig. Og jeg har 8000 appetite, så jeg tror ikke det er noe problem. Den kan stå og gå nå, uten at jeg trenger å tenke mer på det. Og så får jeg tullete mengder apples oak sapling. Jeg får tullete mengder apple. Og ikke minst tullete mengder oak wood. Ok. Nå kommer jeg gjennom en sånn lang liste med sånne småting som jeg har gått og tenkt på. Enda en liten ting. Hva skal jeg med alle eplene? Jeg kan lage golden apples. Det har jeg ikke tenkt å gjøre. Jeg kan destillere det i The Vat fra Ender.io. Da får jeg hooch.
Eller jeg kan lage biofuel fra mekanismen. Eller jeg kan bruke squeezer og lage fruit juice. Og jeg får da ut mulch i tillegg. Jeg tror det det jeg går for. Det høres kult ut. Har jeg plass her inne? Ja, det har jeg. Jeg tror jeg skal putte en squeezer på bakrommet her sånn. Squeezer. Dei, så skal vi konvertere det til fruit juice og lagre det som flytende gugge i fluidgryten vår. Det høres ut som et fint siste prosjekt. Vi trenger tin, det har jeg masse av. Jeg trenger en sturdy casing som bronze. Ok. Boink. Squeezer. Så setter vi deg. Vi kan vel sette deg her sånn, tror jeg. Det bør gå fint. Da vi... Vi må utvide kjelleren, egentlig. Men det fint, for vi har strøm rett i nærheten her. Vi trenger å gå ned. Sånn. Så blir jeg pyntet her senere. Kjelleren for liten. Ok, vi trenger conduit av den utsvida typen, sånn. Ok. Item conduit. For å frakte ting til den. Ups. Og så trenger vi, hvor har vi en kabel forresten? Det har vi der. Vi trenger også en fluid conduit. Det hadde vi ikke mye av igjen, men, mye igjen av, men det holder, tror jeg. Sånn. Ok. Så hvis jeg nå lager et interface, eller to, jeg tror kanskje jeg trenger to. Vi lager to med en gang. Winter squash. Hvor har jeg fått det fra? Snack. Nå har jeg spist opp. Interface. Vi kan tenke litt videre på det mens. Du skal være på insert og extract. Det blir andre veien. In and out. Active without signal. Sånn. Ok. Interface. Så plasserer vi deg der sånn. Så skal du være insert extract, active without signal, og du kan eksportere epler for meg, takk. Det var feil måte. Hvor mange epler skal vi ta egentlig? Vi tar 16 epler skal eksporteres. Og de skal da havne her sånn. Automatisk, og jeg har allerede begynt å få fruit juice. Jeg lurer på hvordan jeg kan jeg oppgradere den her? Det kan jeg sikkert. Det må jeg finne ut av til neste gang. Fruit juice, og etter hvert så skal det også dukke opp mulch her sånn, med 20% sjanse, der ja. Og det ble automatisk eksportert. Haha, pent. Ok, så den biten var gjort på 0, swish. Og så var det å importere. Hvordan gjør vi det best da? Hvis vi setter deg der, nå begynner det å bli veldig stygt her, men du skal importere. Vent nå litt. Du har ikke noe fluid mode eller item mode, så hvis jeg sier at... Jeg har ikke noe sted å importere jusen til.
Men hvis vi sier at du en extract, active without signal. Ok, og så hadde vi... Du går bare dit. Kan jeg sette... Hvor fluid-pipen henne? Hvorfor får jeg ikke tak i den? Den burde vært her. Jeg burde også sett Enhanced Energy Conduit. Er du i sånn rar modus? Nei, du skal se alt. Nå jeg forvirret. Ok, straks tilbake. Vi prøver det her nå. Deg trenger jeg, og vi trenger external storage skal vi ha sammen med den quantum tanken som jeg har laget, og så skal vi ha deg. Du skal dit. Du ville tydeligvis ikke koble, nei, ok. Men greit, vi setter deg der. Så sier vi du type fluid, du en importer. Og her skal det nå i teorien være en... fluid ting, så hvis vi går dit, så skal vi kunne koble den, ok. Du burde kunne importere fluids fra den her nå, som begynner å bli full også, for sikkert skyld. Så hvis fluids har et sted å dra, for eksempel, her har jeg heller ikke tenkt spesielt smart, Ok, vi setter deg der. Og så sier vi du en external storage, men før vi setter deg der, så sier vi også jeg trenger en bøtte. Bucket. Oi, jeg har ikke lært system å lage bøtter, det burde jeg lage. Gjøre. Så hvis vi går og henter... Boink, sånn. Der. Og så sier vi external storage på deg. Plukke opp sånt. Når sånne ting i kontakt med hverandre, alt fra external storage teller som en sånn nettverksledning, så jeg pleier å rydde vekk ledninger hvis det blir sånn loop. Er det her nå nok til at du begynner å importere? Nei. Det var det ikke. Kanskje jeg egentlig burde bare putte den quantum tanken her. Hvorfor gjøre det vanskelig når jeg kan gjøre det enkelt? Vi setter deg tilbake, sånn. Jeg kan jo egentlig bare sette quantum tanken her sånn. Oi, og da trenger ikke du å være der sånn. Sånn. Hva skjer nå? Fylles du? 15.000, yes. Du tom. Fint. Flott. Da trenger vi bare external storage-tingen som vi la igjen der. Importeren kan fjernes. Og så sier vi at du skal være... Her må jeg gjøre noe etter hvert. Gjøre ting litt bedre. Cable... Sånn. Puff. Nå blåste jeg mikrofonen i ren frustrasjon, men jeg tror vi ferdig med den bilden også. Nå har vi ikke fruit juice. For jeg glemte å sette den her i fluid-modus. Sånn. 21 bøtter med fruit juice. Og litt til. Og ikke minst, vi har begynt å produsere mulch. Stone. Hvilken stein er det det her er? Det er den. Sånn. Ok, da sier vi takk for i dag. Da har jeg gjort mye rare småting på en gang. Tree farm on. Vi slår på deg også. Ha det bra.